Hei folkens, Rubrik her, og hjertelig velkommen tilbake til min kanal. I dag så spiller vi mer Clash Royale, og i dag så skal vi ta en titt på turneringer. Eller utfordringer. Så ja, det er det vi skal gjøre i dag. Vi skal først ta og se om det er noe kule tilbud her. Vi skal se, det er det ikke. Det er det ikke. Hvor mye kjempe kan jeg kjøpe? Jeg kan kjøpe 50 stykk. Jeg burde virkelig kjøpe kjempe. Skal vi se hvor mye kjemper er det vi får tak i, ja. Vi kan kjøpe nok. Nei, ok. Men vi får uansett litt gull fra utfordringer. Jeg har veldig lyst til å faktisk få oppgradert kjempen min. Siden det hadde vært helt rått. Bomber også for så vidt. Men jeg bruker ikke bomber i noe dekk nå. Da nikket jeg nettopp til mikrofonen. Håper det gikk bra. Vi ser, der har jeg kjempe. Men det er liksom det eneste dekket jeg faktisk har kjempe i. Så det er det dekket her. Da kan vi faktisk oppgradere vildsvinrytteren nå. Fantastisk. Der har vi de. Der har vi faktisk bomber også. Så da burde vi jo egentlig kanskje oppgradert bomberen. Men det er dekket jeg faktisk spiller med akkurat nå. Så det vi skal ta og gjøre er å be om Valkyrie-kort. Forhåpentligvis så er det noen online. Det er 4 stykker online. Hei dere. Sånn. Fantastisk. Så skal vi ta og åpne noen kister, siden der får vi også litt gull. Kanskje vi også får noe kort som vi trenger. Skal vi se. Sett i gull. Pekka, nice. Og lakeihorde, også kjempebra. Det her må jo låses opp. Hvorfor har jeg ikke låst opp de? Så, jeg har gått litt ned på trofeen igjen. Nå er jeg nede på 2140. Hvor er det replays er enda? Er det her sånn kamper? Ja. Da er det tap, seier, tap, tap, seier, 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 tap, seier, tap, seier, tap, seier, seier, tap. Så det går veldig sånn opp og ned hele veien. Det har vært litt vanskelig. Og så var jeg på en skikkelig sånn seierstreak. Og kom kjempelangt. Så ja, det går litt opp og ned. Men jeg sitter litt fast på 2140 troféer. Jeg håper vi får gjort noe med det veldig snart. Det håper jeg. Kanskje vi skal ta en liten kamp mot The Clans bare for å varme opp? Vi gjør det. Vi tar en kamp mot The Clans bare for å varme opp. Så ser vi hvordan det går. Vi ser der, og lykke til, kompis. Så får vi se hva som skjer da. Vi setter ut en mini-pekka. Se, du bygger der. Da setter jeg ut en heks. Du setter ut den, da setter jeg ut en prins. Så da har vi litt AOE, og så har vi litt andre koselige ting også. Forsvant jo den pekkaen min ekstremt fort. Han jobber veldig bra imot alt det jeg gjør. Utrolig bra spilt. Veldig bra spilt. Helt rått, faktisk. Skal vi se her. Sånn. Nå må vi gjøre oss klare til kamp her. Du setter ut den der. Greit nok det. Så setter jeg ut en eliksirpumpe selv. Siden han spiller såpass passivt. Vi har jo ikke kommet inn på han i det hele tatt, så vi sliter litt. Men i og med at han bruker ressurser på andre ting, så tar vi og venter til den ryker ut. Og så får vi se hva som skjer da. Håper jeg den gifta forsvinner snart. Skal vi se. Vi kjører på med en trollmann. Skal vi se, vi trenger noe litt... Jo, jeg har en idé. Vi kjører på med de. Så gjør vi slik. Og så gjør vi slik. Der har vi det. Skal vi se om vi får gjort noe skade her nå. I det hele tatt. Noe som helst. Ingenting, vet du. Dette er utrolig bra spilt av han. Hva skjer liksom? Har han mute av meg? Ok, greit. Vi klarer jo ikke å gjøre noe skade på han i det hele tatt. Dette er jo helt utrolig. Dette er faktisk helt utrolig. Vi ser her nå, du setter opp det. Greit nok. Vi ser om vi klarer å gjøre noe som helst da. Da fjerner han alle de, greit nok. Uten... Oh lord, ass. Det er vanskelig!
Dette her er utrolig vanskelig. Jeg vet liksom ikke helt hva jeg skal gjøre her. Så klart kommer du til å hamre løs på den der. Det skal jeg sørge for at du ikke klarer å gjøre så veldig mye med. Sånn, vær så vennlig. Bare gjør et eller annet da. Gjør et eller annet. Det her, nå går vi overtime, og alt er egentlig bare sur. Skal vi se, vær sånn, ta ut den fort. Der ja, fantastisk. Jeg er nødt til å defende jeg på alle mulige måter her. Skal vi se. 219, han kommer til å klare det. Overtimen er så utrolig lang. Så dette her gjør faktisk utrolig vondt. Det gjør så vondt. Jeg aner ikke hvor vondt det faktisk gjør. 99. Jeg rekker ikke. Søren altså, der begynte vi å gjøre litt damage på han også. Der hadde vi klart å ta ned tårnet hans utrolig fort, hadde vi kommet oss litt nærmere. Men da har vi i hvert fall varmet opp. Vi har fått noen valkyrier. Vi mangler én valkyrie til. Én valkyrie til. Vær så snill. Vær så snill. Emil har også lyst til å ta en kamp. Vi får ta og vente med deg. Nå skal vi gjøre dagens utfordring, og det er en stor turnering, eller stor utfordring, så får vi se hvor langt vi faktisk klarer å komme. Rekorden min er 4, men det her er vanskelig. Det her er utrolig vanskelig. Ikke vits å legge skjul på. Så, men vi skal gjøre et tappert forsøk. Det skal vi gjøre. Så ta gjerne også kommenter hva dere syns om måten jeg spiller på. Fordi jeg spiller jo ikke best, sant? Jeg kan sikkert plassere ting på en annen måte og alt mulig rart. Men jeg vil gjerne høre det fra dere i kommentarfeltet, sånn at jeg kan lære av dere. Det hadde vært veldig hyggelig. Dere hjelper meg med det. Skal vi se her om vi faktisk klarer å gjøre noe spennende. Vi kom oss veldig fint forbi der. Så det er jeg veldig glad for. Så da prøver vi å gjøre så mye skade som overhovedet mulig her nå. På det tårnet som er der. Det får vi ned. Det ser veldig sånn ut. Det er helt fantastisk. Skal vi ta og gjøre han litt sur da. Bra spilt, bra spilt, bra spilt. Kjempebra. Dette er kjempebra. Skal vi se hva du gjør når jeg setter ut en lakai-horde. Har du bare gitt opp eller noe? Er det det du har? Skal vi se, da setter vi ut den. Og den. Fikk ikke gjort så veldig mye med den lakai-horden min. Men greit. Ok, det her kommer til å gjøre vondt. Nå ser vi noe som kommer til å gjøre litt vondt. Skal vi se. Da må vi bare få litt hjelp fra tårnet vårt. Han kommer til å gjøre litt skade, men ikke så alt for mye. Så det er ganske greit. Han gjør alt for mye skade! Wow! Wow! Trodde ikke at han kom til å gjøre så mye skade, ass. Det trodde jeg bare ikke. Men heldigvis så gjør han magimannen vår ganske mye skade. Så vi får litt hjelp derfra. Men ok, da er vi likestilt. Ghost Rider, hva skal du gjøre? Hva finner du på? Jeg setter ut den. Så nå er det 60 sekunder igjen. Vi får bare håpe at den kommer til å gå litt greier her. Du kjører på der, jeg kjører på her. Skal vi se. Sånn. Da blir det race da. Da blir det et race. Burde jeg bare tviholde på den ene siden jeg er på, eller? Jeg burde kanskje gjort det. Burde kanskje bare tviholdt på den ene siden jeg var på. Men da får vi pusha litt på alle kanter her. Da får vi se hvordan han reagerer på det. Da får vi se litt hvordan han reagerer på det. Sånn. Kjører vi på der. Ok, så da får vi bare prøve å tree-starte det da. Da får vi bare prøve å three-starte det. Rekker vi det i det hele tatt? Vi har ikke nok damage. Søren altså! Dette rekker vi ikke. Et slag til. Et slag til. Nei! Det var jo så close! Det var så close! Er det mulig? Ser du, disse utfordringene, de er vanskelige altså. Kommer jeg til å sitte her med 0-3 eller noe nå, eller? Dette er helt utrolig. Det er så flaut! Det er så flaut. Det er så utrolig flaut at... Jeg blir så knust. Jeg føler jeg rett og slett blir eid. Men ok, vi setter ut en heks. Så får vi se hva den får gjort for oss. Du setter ut en valkyrie, det er helt greit. Da setter vi også ut en valkyrie. Du skal ta og skade deg litt. Så får vi deg ned. Du setter ut en bomber, det er også helt i orden. Da setter vi ut deg.
Vi gjør sånn. Det er også helt i orden. Sånn. Greit. Ingen fikk gjort noe skade på noen, og vi har mer eliksir enn han. Det er også helt i orden. Sånn setter vi ut en trollmann der sånn. Den trollmannen skal skyte på den babyungen. Så det blir bra. Det blir kjempebra. Du setter ut den, da setter jeg ut den. Og buff, så forsvant du, og raseri. Søl. Kommer han med barbarer. Greit. Nå har jeg ingenting som er bra mot... Jo, det har jeg. Valkyrie. Der. Treff masse. Skal vi se. Slå mer da! Mer skade! Come on! Ok. Der er challenging. Det er faktisk veldig challenging. Skal vi se hva vi får gjort her. Ingenting, vet du. Dette gjør så vondt! Dette gjør så utrolig vondt at vi blir eid på den måten vi faktisk blir. Det er sårende. Hva skal jeg gjøre? Altså, der satte jeg ut en wizard. Hva er planen min for den wizarden der? Eller trollmannen? Jeg får ikke gjort noen ting. Der kommer de til å stå og skyte på hverandre, og en musketer knuser en wizard. Så jeg har liksom ikke noe plan. Sånn. Nå må jeg ikke være dum. Ikke være dum nå. Der forsvant de. Der forsvinner de. Ok. Da er det en heks og en valkyrie der. Vær så snill, ikke få ned den greia der. Sånn, så setter vi ut. Raseri der. Måtte vi få litt pressure her nå. Få litt hjelp. Kommer det med piler? Greit nok. Jeg vet ikke hva jeg skal gjøre, vet du. Nå kommer alle de der. Og der kommer den. Oh lord. Nei, han klarte ikke han. Da setter jeg de der. Skal vi bare se hva som skjer nå? Ok, du bare kjører på der, er greit. Sånn, prins. Der kom det en slik en. Da setter jeg ut en heks til. Der! Nå får vi litt skade på det tårnet hans. Men det var ikke mye skade vi fikk der, da. Skal vi se, da må vi vente litt. Vi skal få ut en valkyrie der nå. Han kommer til å sette ut en villsvinerytter. Da setter vi ut den pekkaen. Der, ja, fantastisk! Da kommer pilene så klart, og det bommer han på. Så da utnytter vi det til det fulle, og forhåpentligvis klarer å få ned det tårnet! Konge! En feil, så er man ute. Ok, og vi er videre. Vi kjører på en ny kamp, forhåpentligvis så går det her bra. Rainbow Six, Matheus Pro. Skal vi gi han en lykke til da, bare for å vise litt team spirit her. Han sier takk og lykke til tilbake, og da gjør jeg det samme. Det er helt i orden. Ok, så du er en sånn type spiller. Hva er det du prøver å oppnå nå? Hva prøver du å oppnå nå? Det er jeg litt usikker på da. Skal vi se her om vi får gjort noe skade i det hele tatt da. Får gjort litt, ser det ut som. Pekkaen var skummel. Ok, ja. Minimalt med skade vi fikk gjort, men vi fikk i hvert fall denia en god del eliksir fra han. Så jeg er ganske sikker på at vi har masse mer eliksir enn det han har, og vi har gjort over halvparten av skaden på tårnet hans. I og med at han setter ut en pumpe, så setter jeg ut en pumpe, matcher den. Det er egentlig kjempesjekt. Jeg tenker det er en fin trade, siden min pumpe er bedre enn din uansett. Så greit nok. Da kommer horden min på plass. Jeg setter ut en heks. Og vi ser hva du gjør. Du kommer med musketer og de der. Veldig fint at du egentlig... Ok, ja. Greit, han vant denne duellen veldig greit. Det gjorde han. Det skal jeg ikke klage eller si noe på. Skal vi se her. Ok, nå kjører du på, vet du. Heldigvis så har jeg en triks oppi ermet jeg også.
som gjør at ting blir litt vanskeligere for deg. Vi ser her, sånn. Puff! Nei, ikke helt enda. Men jeg får gjort utrolig mye skade. Og det er utrolig gøy, skjønner du. Får vi inn noen saftige, saftige slag på det tårnet ditt også. Så det gjør jo alt bare ekstra gøy. Vi setter ut en eliksirpumpe. Det gjør han også. Jeg setter ut en heks. Og snart kommer ridderen min, eller prinsen. Kommer raserianfallet. Buff! Nei, ikke helt enda. Skal vi se her. Vi pøser på med tropper. Vi gjør det vi kan best. Skal vi se her om det vi kan best er nok. Nå føler jeg at vi burde ta det tårnet. Det gjør vi. Herlig. Da setter vi ut en prins der. Da har vi et lite push gående. Så vi fortsetter. Vi fortsetter. Og der fikk vi gjort skade på deg. Sånn, vi setter ut en raseri. Og heks. Skal vi se hvor mye vi faktisk får gjort her. Nei, ok. Men det jeg i hvert fall ser da, er at jeg kommer til å vinne den her. Uansett hva du gjør nå, så klarer du ikke å ta meg, dessverre. Så, sånn var det. Da vant vi enda en. Fantastisk. Dette er helt rått. Se, da har vi 2-1, er det ikke det? Det er det. Og da har vi 2500 coins og 50 kort vi har garantert vunnet. Så vi fortsetter. Det hadde vært utrolig kult om vi faktisk hadde klart å slå rekorden min da. På 4 seire. Det hadde vært veldig moro. Vi har fortsatt en god sjanse til det. Vi setter ut en heks. Jeg liker å begynne med den heksen, siden det får folk til å gjøre, liksom. Det virker som at folk kanskje ikke helt vet hvordan man burde spille mot en heks, da. Så der bare setter vi ut en valkyrie, så kan du gjøre jobben din. Siden det kommer til å skade de alle der. Veldig greit. Du gjør sånn. Greit nok, jeg kommer til å gjøre mer skade enn deg. Heksen kommer til å rydde ut mye av den armeen der, og vi fikk gjort masse damage, så det er kjempegreit. Det er helt, helt fin trade, og jeg er på vei til å få masse eliksir igjen, så jeg tror jeg vant det der. Sorry Black Shadow, jeg tror jeg vant den kampen. Da kjører vi på igjen, skal vi sette ut en trollmann. Kan vi se hva den trollmannen får gjort. Og vi... Lakai Horde eller Pekka. Ikke du gjør sånn, da gjør jeg slik. Og slik. Siden da får jeg gjort det fleste av det der før du får gjort noe som helst, egentlig. Og trollmannen vår får faktisk gjort gratis skade der, så det er kjempesjekt. Kjører jeg på med Valkyrie bare for å prøve å avslutte den. Nå begynner vi også å gjøre litt skade på det andre tårnet her, så det er helt, helt sweet. Du setter ut en Pekka, det er greit. Det er greit, den Pekkaen dør jo før han kommer bort til tårnet, ser det ut som. I hvert fall nesten. Og kanskje ett slag? Nei, han gjorde ikke det, vet du. Så jeg trengte ikke gjøre noe med den. Kjempesjekt. Da setter jeg ut en heks der og en prins der, og så kan du egentlig bare velge hva du ønsker å gjøre. Nå får du damage i alle kanter her. Du gjør sånn, det var det smarteste du kunne gjøre, men du mister fortsatt et tårn. Det gjør du. Så det gjør kanskje jeg også. Hvis jeg ikke får ut den trollmannen veldig snart. Oh lord! Lord! Det der var close. Det der var alt for close. Det der var ikke komfortabelt. At all. Og der forsvant den. Det skjønner jeg. Da må vi bare forsvare. Nå har han faktisk fått overtaket her. Det er helt utrolig rått gjort av han. Sånn. Trollmann. Lakai Horde. Her kommer det en Pekka. Den Pekkaen kommer ikke til å få gjort noe. Men vi beskytter litt uansett. Se, da blir det overtime. Hva gjør vi med det? Jeg har flere tropper enn deg ute. Æsj. Æsj, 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 æsj. Skal vi se her. Æsj, æsj, æsj. Der. Oh lord, nå tar han den ut. Fantastisk, ok. Og ikke få det kjempeskelettet bort til meg, ja. Ikke få det bort til meg, ja. Søren, og der vant han! Jeg som følte jeg hadde så bra overtaket på han,
så klarte han søren meg å snu hele greia rundt da. Det der er drøyt. Når folk faktisk gjør det der, jeg blir nesten litt lei meg. Faktisk. Jeg blir litt sånn der satt ut da. At han faktisk kan bare knuse meg på den måten der. Så enkelt! Det liker jeg ikke. Liker jeg ikke i det hele tatt. Hva som skjer her nå, det tar jo så lang tid å få en liten kompis. Nå kan vi faktisk oppgradere der da. Ok, det er faktisk, det kjøper gull til. Eller emeralder, bruker jeg der, vet du. Men da har vi et bedre dekk, da har vi en bedre valkyrie. Der fikk vi kamp med en gang, fantastisk. Nå har vi en bedre valkyrie, så det kommer nok godt med. Vi kan jo prøve å ta litt andre taktikker. Vi kan gjøre sånn. Og sånn. Veldig kjekt at den kjempen kom dit, egentlig. Fordi han fikk jo ikke gjort stort. Det får jo ikke vi heller. Vi pøste jo på med alle eliksirene vi hadde. Det gjorde ikke han. Jeg gjorde det. Jeg pøste på alle eliksirene vi hadde. Noe som gjør at han har mer eliksir enn oss. Da får vi fint bruk for vår nye valkyrie også. Da får vi se hvor mye skade du faktisk gjør. Du tåler jo ingenting. Men greit. De barbarene forsvant fortere enn noensinne. De gjorde det. Så den er kanskje grei da. Kanskje det var en bra investering. Da synes jeg du kan begynne å gjøre litt skade. Kjempefint. Kjempefint. Ok, og der har vi deg. Skal vi se. Da kan vi sette ut en Pekka og en trollmann. Her kommer en miner også. Så da håper jeg den Pekkaen bare tar ut han. Og så skal vi få ned kjempen. Og så får vi ut en ridder også, eller en prins er det faktisk. Ridder er noe helt annet. Da kom det en bombemann. Prinsen tar ut han. Og så tar vi litt raseri, tenker jeg. Får vi se hvor mye skade vi får gjort her. Og vi får et tårn. Fantastisk. Da går dere også videre. Herlig. Fortsett med det. Dere gjør utrolig mye skade, altså. Det var helt rått. Skal vi se. Da skal vi gjøre deg litt sur. Og så kjører du på med en kjempe der sånn, da får vi jo den kjempen ned så klart. Og så setter vi en valkyrie der. Buff! Og dere er vekke. Kjempesjekt. Supersjekt. Det er 60 sekunder igjen. Vi kjører på Hex. Og vi kjører på... Oi, såpass, ja. Du har et Inferno-tårn, du. Han har arrows. Han har arrows. Så dem er jeg litt redd for. Jeg må bare få det litt over på min side her, men jeg må samtidig være superforsiktig. Så at vi ikke blir tatt og gjort for mye skade på her. Æsj, nå ryker det tårnet vårt. Dessverre. Skal vi se hva vi får gjort her. Sånn da. Skal vi se, hvor fort er det ting kommer til å ryke der nå? Kjempebra. Ok, da tror jeg hele sulamitten din kommer til å ryke utrolig fort. Og vi får en 3-stjerners seier. Ja, folkens. Som dere sikkert så der, så klikket faktisk gameplayet. Og jeg la ikke merke til den. Mens vi lagde den videoen her, så beklager, men resten av filmen er ødelagt. Så ja, jeg får ikke gjort så veldig mye mer. Men jeg har en outro til dere da, som dere kan se, hvor jeg takker dere for at dere så på. Og det ble jo ikke en kort video uansett, men jeg kan fortelle hva som skjedde. Det som skjedde var at filmen ble ødelagt akkurat på 5 sekunder. Jeg tror jeg vant den kampen. Det husker jeg ikke. Vet, jeg skal ta og sjekke hvordan jeg lå han der. Jeg vant den kampen der, det husker jeg. Jeg fikk faktisk 3 kroner. Så jeg vant den kampen, og det som skjedde videre var at jeg tappte neste, og vi fikk en bra kiste, og den kista åpnet vi, og vi fikk masse gull og masse greier. Så vi kan nå oppgradere Giant til level 7, og vi kan oppgradere bomber, og vi har oppgradert Valkyrie. Så det er kjempebra, vi har kommet mye lenger, og jeg skal ta og fortsette å grinde sånn at vi får enda bedre kort. Men folkens, ta gjerne også legg noen kommentarer nede i kommentarfeltet til hva jeg kan gjøre som gjør at jeg spiller bedre. Uansett folkens, vi får ta og queue
outro. Uansett, jeg har lyst til å takke dere for at dere så på. Det betyr utrolig mye. Og fortsett gjerne med det. Det setter jeg utrolig stor pris på. Og sett gjerne igjen en tommel opp. Abonner hvis du ikke har gjort det. Og del gjerne med kanalen til dere skjønner. Og så ses vi igjen i morgen, folkens. Og stay awesome, for det er du. Og ha det bra.